Da jeg så heldig jeg har fått med meg en av kompisene mine, Henrik Herrebrøden. Vi har spilt volleyball sammen i mange år. Velkommen, Henrik. Tusen takk for det. Men i dag så skal ikke vi snakke om volleyball. Vi skal snakke om tester og tilbakemelding. Mm. Hvordan ble du interessert i dette her med tester og tilbakemeldinger? Det er rett og slett fordi jeg studerte i Canada, og da ble jeg møtt med et helt annerledes system. Det var helt andre boller enn det jeg var vant til her hjemme i Norge, hvor vi gjerne da får en pensumliste og blir overlatt til oss selv, og så er det på en måte bare å stikke til syden, og så er det å ta skippertak mot slutten, og så prøve å gjøre det beste vi kan på eksamen. Og det var helt, helt andre boller i Canada. Der var det nemlig sånn at fra første stund så ble vi satt i gang med arbeid, og tester var en kjempestor del av det. Jeg husker alle de prøvene vi fikk fra typ uke 1 eller 2, rett i gang med prøver. De brukte mye tid på tilbakemeldinger, og jeg begynte å telle opp antall eksamener, og det ble et så høyt tall at jeg begynte å reflektere over hvorfor gjør de det sånn her og så annerledes hjemme i Norge. Og enten så må jo vi her i Norge ha en veldig god grunn til å gjøre ting på vår måte, med å kun kanskje bruke én eksamen, som det gjerne gjøres. Eller så er det jo noe som er bra med kanskje det å bruke flere tester, for jeg merket i hvert fall veldig at jeg lærte mye av de testene. Ikke bare fordi det fikk meg til å jobbe med stoffet, men fordi jeg faktisk husket ting fra testen, og merket at den læringen satt bra, og jeg kunne til og med overføre den til diskusjoner jeg hadde, og til andre måter å tenke fag på. Så der merket jeg at det kunne ligge noe, og det fikk meg til å utforske det gjennom forskning, altså det å lese andres forskning, og lage en sånn review-artikkel der jeg sammenfatter noe av forskningen. Men hvis dette her med tester, Henrik, er så positivt for læring, hvorfor i all verden bruker ikke studentene dette mer da på eget initiativ? Jeg tror det henger litt sammen med at vi mennesker er litt late. Vi er glad i at det er lett. Vi foretrekker det som på fagspråket kalles for kognitiv letthet, det vil si det som ikke krever så mye mental innsats. Hvis vi tar prokrastinering som et eksempel, da, som kanskje flere enn meg har opplevd, så er det veldig fort gjort å begynne å støvsuge leiligheten 3 ganger i stedet for å lese et eksamen. Og det er kanskje litt fordi at det å støvsuge er en oppgave som er litt mer lett for hodene våre. Det krever mindre mental innsats. Det som har vist seg i studier er at studenter foretrekker repetert lesing, det vil si å lese flere ganger, lese stoffet 1, 2, 3 ganger, snarere enn å lese en gang, kanskje legge bort stoffet, reflektere, tenke, prøve å huske. Så tror jeg det er mer fristende å gjøre det som er beviselig enklere prosessering, nemlig det å lese igjen og igjen, og det gir også en sånn illusjon av kompetanse, kalles det gjerne, det at man leser pensum eller en artikkel, eller hva det måtte være, og så begynner man kanskje på andre gang man leser det å kjenne igjen konsepter. Stoffet virker jo selvfølgelig mer og mer kjent for hver gang du leser det. Og den gjenkjennelsen, det får deg til å føle deg litt god. Du føler deg kompetent, fordi det her har jeg vært borti før, dette stoffet føles kjent. Men selvfølgelig når testen kommer, eller vi bare skal bruke kunnskapen uten boka til stede, så merker jo man fort at ok, det her var kanskje ikke så lett, læringen sitter kanskje ikke så godt. Så mental innsats, det å legge ned en jobb, det gjelder jo livet generelt, det er det som funker best, og det er dessverre det som funker best i studier også. Studenter tyr ofte til repetert lesing, eller det å tilegne seg informasjon på en måte som er litt passiv, eller man bruker mindre innsats da, fordi det er det som er lett. Hvis jeg nå skal være en flink lærer, Henrik, og ta i bruk suksesskriteriene i forhold til bruk av digitale tester og tilbakemeldinger i min undervisning, hvilke knagger kan du gi meg som førstereislærer da, i dette løpet? Hva skal jeg tenke på når jeg gjør dette med mine egne studenter når jeg utvikler undervisningen? Kjempegodt spørsmål. Veldig godt spørsmål, blant annet fordi jeg tror mange studenter forbinder tester med kontroll. Man forbinder det gjerne med eksamen og en lærer som skal sjekke at man har lært.
Så kanskje det å bli testet kan oppleves litt kontrollerende på grunn av den kulturen vi har for testing her i Norge, det vet jeg ikke, men jeg tror kanskje en slags motivasjon, eller det å prøve å motivere studentene i starten ved å få fram at det her er noe vi gjør fordi det er positivt for din læring. Dette gjør vi for deg. Dette er noe vi kan bruke som et læringsvirkemiddel, kanskje det å få fram det, og videre forsøke å få dem til å bruke denne mentale innsatsen. Mental innsats og refleksjon er jo nøkkelord for god læring, og gjerne det vi kaller for dyp prosessering, at vi prøver å tenke litt dypere bak selve ordene, hva er det ting betyr her, hvordan henger ting sammen, ting vi forbinder med dyp læring. Spørsmålet blir jo hvordan kan vi få til det i testing? Og der finnes det noen virkemidler, det er blant annet studier som tilsier at tester hvor du må produsere et svar er ofte gunstig, der du må tenke, du må reflektere, snarere enn å bare kjenne igjen. Vi er vel alle glad i sånne lette multiple choice-tester, der det kommer sånne alternativer hvor de fleste er helt hårreisende gale, og så er det et som er riktig, og så kjenner vi igjen det som er riktig ganske lett, og igjen føles det lett, og det liker vi, og vi føler oss gode fordi vi klarer alle spørsmålene på testen. Det er kanskje ikke det beste hvis vi ønsker å oppnå en dyp læring, så til læreren som har lyst til å lage gode tester, så vil det kanskje handle om å heller se på hvordan kan testen min skape en dyp prosessering og en refleksjon. Det kan du gjøre på flere måter. Hvis du skal bruke multiple choice, så kan det være gunstig å gjøre den litt utfordrende rent mentalt, ved for eksempel å ha litt vanskeligere alternativer, bruke noen caser der kanskje flere av svarene er riktige, hvor studenten må velge mer enn en ting, der det blir vanskeligere å gjenkjenne et rett svar. Ellers er det ikke til å komme unna at produksjonssvar der studenten må bruke fri hukommelse, som det heter, det vil si man får bare et spørsmål, og så må man produsere svaret selv, det har vist seg å ha veldig god støtte i forskning. Så hvis du kan få studenten til å bruke mental innsats, så er det en stor fordel, men før det kommer så tror jeg det er lurt å ha med litt motivasjon, så det å få fram at det her er et læringsverktøy, det tror jeg vil være viktig.